Hva er mer irriterende å få gi deg lyst til å kjøre hodet ditt inn i en murvegg så hardt at den knuser? Jo, irriterende barn! Og det skal vi se på i dag. Følg meg på Twitch, link i beskrivelse for å se det live. Og abonner med en gang. Vi skal se på World's Most Evil Kids. Jeg lover dere jeg kommer til å bli så forbannet av det her. For det er en ting jeg blir sur av, så er det det her. Whether it's nature or nurture, it's... Er du sur allerede? Kids were born to bring chaos. Not just to their parents, but to anyone who crosses their paths. This has to be the worst attempt at ASMR I've ever seen. Satisfying ice removal just took a twist. And you thought keying a car was bad? Hvor dumme er barn? Hvor dumme er barn? Det er en jernspade. Skraper bilen. You know what they say. You can't take your eyes off toddlers, or you'll pay the price. Now that he's discovered water fights, life will never be the same. Det der er jo bare gøy. Det der er jo gøy. And here's one way to kill two birds with one stone. Not only did he prank his mom... Ja, den er fake, for jeg har sett samme video av samme dame, bare da det er en annen person som gjør det. Se måten hun faller på her. And here's one way to kill two birds with one stone. Se hvordan hun faller der. Retter seg opp sånn, boop, og dette rett bakover. Det er ingen som hadde gjort det. Det er så fake, for det der er yoghurt. Being able to get dramatic timing on point is a skill. The conclusion of this trick shot was just his... Se skuffa han her. Og hvorfor har han en maske på? Han hadde klart det. When some much needed me time for dad comes to a crashing end. Hvor gammel må ungen være før du kan ta abort? Crashing end. Se, det er steingolv liksom. Little did he know, he had just trained the new Conor McGregor. Hun gir seg ikke heller. Må dra ungen vekk. Wow. Og det var, wow. We're all here for artistic talent, but squiggles on the Audi R8, not so. Some children want to pretend they're cops. Others want to be robbers. He didn't choose the life of crime. It chose him. Han driver med, jeg ville også ha som bil når jeg var unge, men det fikk jeg ikke. And here's why you hire professionals. The filmography career just isn't clicking for him. Og ja, han skulle filme ho, ja. Most Evil Kids. Da hater du ungen din hvis du kaller ungen din for ond. På grunn av det der. These are two future GTA Online players in the making. They're destined. Han begynte der borte og lade opp. Future GTA Online players in the making. They're destined for chaos. Han truer han. Au! Så han skriker for hjelp. They want problems. Yep. That's his 100 ta den mailen her. For this week. Vent. Se på gulvet. Det hvite skomerket. Det ser ut som at det allerede har vært fullt av mel på det gulvet der, og han vasker det opp. Kommer ungen med en ny melpose. They want problems. That's his 100th time cleaning the floor this week. Sticks and stones may break your bones, and also your car. That kid's idea of fun took a literal U-turn at the roundabout. Kastet han en pinne på bilen? Åh, ta han. Ja, de stoppet kameraet der, for han tok ungen. Ja, den videoen her har jeg sett i en annen vinkel før. Usually it's not this pricey. When a lunch trip turns into more frustration than not eating all day. Get this dad a burrito and a new kid. Toddlers get up to all sorts. Hva er det her? Er det olje? Like playing with toys, going to the park, and fighting squids in the living room? What are you doing, Cole? If we're creating extra parking spaces for electric cars, this young biker is getting an extra space too. At least he's with... Det der er bra gjort, egentlig. Sett en barnesykkel på en bilparkeringsplass. Se hvordan han går med hendene i lommen. Curiosity cost him a trip to the shadow realm. I'd say that package is not safe for travel. Er ikke den søppelknuseren? This is your reminder to go to the playground and get some of that energy out of your kid. Ok, vet du hva? Det der kjøleskapet veier sikkert 100
100 kilo I hvert fall. Det kunne dutt rett over det. Hadde du lært en lekse da? Ja, det hadde du. Nei, det hadde du nok ikke, for du hadde nok ikke levd. Ikke gjør sånne idiotiske ting som det. Whether Dad's on crutches or not, I'm sure he found some extra strength to get that wooden spoon of justice. Han var krykker, stakkars. Han jo en krøpling, holdt jeg på å si. Det ikke sikkert, men se hvor sur han plutselig blir han ungen der. Se der. I'm sure he found some extra strength to get that wooden spoon of justice. When your harmless game ends up in the living room of someone's house. Now that's a hit and run. Fy søren, en haug av unger som kjører dekk inn I huset ditt. Nei, da hadde jeg blitt så forbannet. I guess every witch needs their cauldron, but leave some for the rest of us. Stjel og godteri, hvor oppdragelsen din? When children aren't the center of attention, they make sure they are. Ja, og jeg kjenner voksne mennesker som også sånn. That's how you really catch people's eyes on the catwalk. I'm not sure the parents will like this kind of kitchen makeover. Only thing to make this better now is jelly. Det der respekt hvis det der peanøttsmør, eller hva enn det der hvis de har brukt tid og gjort det der. Det sinnssykt. Det der var kult. You can't knock this baby's logic. Who needs shoes when you can drive instead? I bet his nasal cavity never fully recovered after this smelly sabotage. De der stinkbombene der så syke. Fy faen og Klaus. If right idea, wrong execution needed the perfect example, it would be this. Og så snilt du vasker telefonen og PC-en min. Tusen takk for at du vasker det. I et badekar. Skal jeg vaske du og I et badekar, kanskje? Here's how you make sure Dad's fresh trim at the barber's is 10 times more expensive. Next time, he's probably gonna just let it grow out. Se over I Barber's is 10 times more expensive. Next time, it just shows. Even the most innocent faces are capable of pure evil. A hard way not to mess with animals. The cows made sure to tell him he wasn't that guy. Driver han og plager dyret? Den idioten der, ok, jeg håper den køen sparker. Hvorfor det så voldelig? Det barn. Han går bort og slår kua. Some people need to learn the hard way not to mess with animals. The cows made sure to tell him he wasn't that guy. Så han trenger hjelp. Ikke hjelp han. Vi driter I han. Ja. Kom igjen. Hva enn dere gjør. Jeg håper han griner. Det verste at sånn drittunger de som griner høyest også. Jeg husker det var en video for mange år siden, hvor det var en sånn liten, tynn, spinkel gutt som mobba en større annen gutt. Dere har sikkert sett den. Han drev og slo på han og sånn, og til slutt så hadde han store der nok, så han tok tak I han, løftet han opp og slang han ned I bakken. Det det mest tilfredsstillende jeg har sett noen gang, og så begynner han drittungen å skrike, vet du. Jeg så en annen video også, en liten drittunge som drev og kødda med en voksen mann, og drev og slo han voksne mannen, og til slutt tok han voksne mannen og slappet til ungen, og den ungen skrek så det gjør så godt I hjertet mitt å se sånne ting, og det sier jo kanskje mer og mer. Hvis dere banker på døra her, politi, så skal jeg ta ut henne og sånn her. Se, nei, daka meg. If you run out of doodle pads at home, maybe don't leave your kids alone with white cars and an art set. Jeg håper det her meningen at det tull, at det en grunn til at det så mange hvite biler der. Men hvis ungene dine har gjort det der på en haug. It may not be typical medieval fashion, but hey, a bullseye's a bullseye. Det var jo meningen. She's still learning the difference between the bath and the toilet. Dra ned. It's not just the dog that needs more training. A trick of the trade of being the older kid. Teach your younger sibling to flip people off and watch the havoc ensue. As far as weapons of choice go, this one's in a whole different ballpark. Var det der med vilje? Jeg var på vei til å bli litt glad, og nå jeg forbannet igjen. The kids with no morals. Everything is just another ramp to ride your bike off of, including Lamborghinis. Går det an å være så fullstendig idiot? Some people think outside the box. This young Einstein thought outside the bag. Nei, det der jo bare smart. Det der det smarteste jeg har sett. Nå jeg glad igjen. If you grow up with brothers, bruises just come part of the package deal.
And there's her little dopamine hit of ruining someone else's moment. Hei, det er mozzarella. Then it's back to the phone screen. Ah, yes. Den videoen her har jeg sett. Det her er det beste. Se på han gutten der. Hit Se på logic. If the going gets bad, you might as well see it through. I guess that's just karma for not wearing a seatbelt. They're lucky. Du skal bruke setebelte i bilen. Hvis ikke så putta setebelte på trynet til foreldrene dine, og så bråbremse. Nei, nå begynner jeg igjen. Nå er jeg forbanna. Så det er han drittungen som har hoppet og fått knust frontrute. Skriker han og griner sikkert, og mammaen sier unnskyld. Some kids are raised to share and have manners. Others are high school bullies in the making. Hvor gøy hadde det ikke vært om han var låst inne der? De satte opp temperaturen til sånn 200 grader eller noe sånt, og så hva som skjedde. Nei. Everyone knows the first rule of breaking and entering. Leave no tracks behind. Kinda? Han tenkte I hvert fall på å kaste den der stolen da. Some people are just born with that competitive fire. Either she won that dance-off, or nobody did. Kids are like cats. They just love to break things. Unfortunately, that includes the hearts of their poor parents and their bank accounts. Getting in this kind of state almost always involves alcohol. As a kid, it's just being drunk on chocolate. Not sure if his survival instincts are level 100 or 0. Clearly doesn't want to be a baseball kid, and he showed Dad that playing dead doesn't just work in the wild. Binge watching Vin Diesel movies the night before probably wasn't a good idea. He went fast, and Dad was furious. Se på blikket hans. Han kjørte så hardt at brillene fløy av. Probably wasn't a good idea. He went fast and Dad was furious. It's alright. It's no problem. Special. Det går bra. Et sekund tidligere. Det går fint da, men du har ikke noe hjem å bo I lenger. Special father and son activities can create lasting memories, like this one. Just maybe not for the right reasons. Hva? Det var ikke ungen sin skyld det der. This generation of Fortnite kids are on another level. Unfortunately for him, breaking the TV won't improve his game. Det der det eneste jeg aksepterer her. Raging av Fortnite, det aksepterer jeg. How to test the patience of a baseball dad. The temptation to not hold those streams in was on the hardest difficulty, but he passed. Kastet han ballen tilbake igjen? Den kan du jo beholde. That's how you start a Domino's chain in style. That's what I'd be paying to see. Hey! There's nothing the cops like more than 2 juveniles delivering donuts right to their car. Oi, de ble stoppet. Nei. Men de var gode til å kjøre hvis det der 2 unge gutter. La oss si det 14-åringer liksom ser det. Then 2 juveniles delivering donuts right to their car. Det der ikke dårlig. First and last time trying a Big Mac caught on tape. And here's some advice from me. Fy faen, kul genser, sånn vil jeg også. When you get food, just eat it. He wanted to bend it like Beckham, but into the top corner of the goal. Not the top window of the shed. Oi, ja, men det der var en fin spark. Mission failed, instructions unclear. Never give them the benefit of the doubt that they'd throw the water, not the whole cup. When I got a bad haircut, I hated going to school. Det der ligner på frisøren min faktisk. But this kid is in a whole other world of trouble. Hey! If you have the patience to clean the floor a million times over, then sure, getting your toddler to bring your cup of tea is a great learning curve. Did you panic? Han fikk panikk og mistet hele driten. Children will always be indifferent to important things, even when you're on live TV in front of the world. Surprised that they do. Pardon me. Hvorfor hun så redd? Hvorfor kommer hun inn som at det en katastrofe som går av her? Even when you're on live TV in front of the world. Det kommer en liten baby løpende inn I rommet der, en nyfødt baby, og så kommer hun. Å nei, løp inn.
My apologies. What's this going to be for the region? Drar ut de ungene. When you need to walk the dog and amuse your kid at the same time, here's a perfect solution. They know they raised a true drama queen. Maybe the life of crime is not Hæ? Slapp de av ungen mitt på motorveien? the best path for him. De bare brydde seg ikke. Whether or not being young gives him a get-out-of-jail-free pass, it's fair to say that age doesn't equate to innocence. Ha det bra, YouTube. Tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du liker React-innholdet mitt, si ifra. Ta og se Fortnite-innholdet mitt også, da. Hvis du vil se verdens beste Fortnite-spiller. Og trykk på abonner med en gang, hvis du ikke klikker det for meg. Jeg er forbannet nå. Jeg håper du får en fin kveld videre. Ha det bra.